Ja, vi så aftur god til almattigi og hette nummer 20. Det som nu skal for hitje etter og røyna til å få a suttja hva så godt vi Guds allmåte. Guds hjelpe til okkon ui okkara dagliga liv. Guds skulle vi bruke hettar. Men fyrst, vi tar å se at Gud styrer ødlån. Hette ikke øynas av Gud hever en firevidan at han ser fra man undan hva for henta, hvis jeg kan ikke så, og Hattler ikke så, og Øystein ikke så, og John ikke så, ja, men så ikke Gud så. Ja, men så Gud ikke frugjør, så ikke hans vilje. Så teker Gud avgjør etter, som Hattler og jeg og vi gjør. Men til øvått, Gud frugjør, og for alt som vilja, så det som han vil, samstundes som vi øysene gjør det som vi vilja, og frugjør. Og alt hetta blivur ein hakri ein tjagode. Nu hetta kunne vi ikke fæta. Hetta skilja vi ikke. Nu, om vi eimutje okkom, og suttjendan sannlaga, og hetta en eimutjende sannlaga, han gonger ikke opp, som Bibelen setter så grøtt fram, vi tar sett av flere steder, og vi kunne fære negva ærestand inn, og skulle ta nøkker underdømmer og østnatrætt. Men om vi velger suttjenta sålausnar, så fær Satan ikke gjørst vi okkom. Legg mest til, hvis vi trykker på Guds allmått, så fær Satan ikke gjørst vi den personen som tror på det. Ikke. Hvor? Så sier du, Satan brukar omstøvner. Han brukar omstøvner. Og han gjør med til andre sålasnar, vi kunne også om klantor i samkommen, eller familien, eller hver det så blir det ofte han, så sier vi, ja, men han gjør det her, eller hun gjør det her imot meg, så blir han fornærmet av rymmer samkommen, eller rymmer familien, eller hva det Så det alltid omstøvner som kommer inn og gjør det på hendamaten. Til å si, du gjør det hattar, ja? Og du gjør det såleis. Og du får vidt hette her klantre. Men hette viser okken øysene, hvis god allmåttjør, så god øysene allmåttjør til at det kommer til omstøvner som vi opplever i akkurat daglige liv. Så han øysene i vår tøymon. Så det vil si, selv det ringa som henter i okkara løyve, det ringa omstøvnar, ja, men til god øysen herren ivr. Han øysen herren i tøymon. Jesus sier, at han sendt lærer som han ut, merger vi alt vald og i himmel og i øre, altså han alt vald. Han allmåttig, han suverener. Så han ikke kan hente okkana. Og det dette som som er alvarsamt, det det som skulle suttja, men er vi ferdig med gamla testament skal vise døme, så vil jeg vise hva skriften sier om dette her i Nya testamentet. Til dømes Filippe brev 8:6 såleis, fullviser ui at han som byrja i godt versketikkon skal øsne fullføre til det Jesu Krist. Herren byrjar verskje, og han endar verskje. Det vil si, God gjør alt verskje. Hetta setter okkur ikke utan apert til gode. Vi tar stadig apert. Og vi standa landsfyrt det som vi gjør. Men God gjør alt verskje. Det vet jeg ikke. Men skriften for langkur. Hvis vi færder til dem sin i Rombrau kapittel 8 og vers 28, så leser vi dette. Vi vita at alt samvirska tar imot til gåa. Legg meg til, vi vita alt samvirska tar imot til gåa. Hverje? Som elskar god, taimon etter ravon hansara kalla. Alt det ui hendur okkon etter Guds fruja raje. Øysene til som vi ikke halda vera godt, eller sutja vera godt. Så da skulle vi si at allar omstøvnar som vi kommer utfyrir etter Guds fruja raje. Sørst det? Spurningen så hessen. Hvordan hjelper dette okkon og i okkara praktiska løyve? Her skulle vi vente okkon til årgods. Så det viser okkon det som negva sene at dette er godt. Kjenner vi ikke skriftene, kjenner vi heller ikke hentan her underfulla sannlagan, så kan han heller ikke hjelpe okkon. Nå, vi skulle fære inn i Gamla testamentet, og vi skulle sutja døme. Vi tog så synd rundt at det var saman, men det gjør han ikke om vi setter det fram atter her. Og i første Mosebok, kapittel 45, her det at Josef sier brøversøgnen hvor han Og han stender framan fyrir døra. Og tar benkner, du tar halta Josef, nei, ikke Josef, Benjamin skal være etter, du tar ha funnet og så krusset, eller så ui påsan Johanna. Men Josef klarer ikke halta seg mer, og du leser vidt fra første Mosebok, kapittel 45 og vers 8. Vi leser så løs. Jeg tror ikke å fortelle alle søvnene til de kjennerne. Ta kunde Josef ikke halda seg langkur fri ötlund tøymon.
og tja hon og stå. Og han røpte. Læt i öll færre ut. Det var såleis ønsken tjastater, ta Josef sier brødresunnen hvor han var. Så skær han og gråta, og han græt så harskt, at Egyptar hørte det, og teitja faro finko til at vita. Josef sier vi brødresunnar, Josef, lever papi enn, men brødre hans finko ikke svær hon, så ratter var det for hon, sjálvan til benkner. Så sier Josef i brødresunnar, kom her til moin, og ta der kom til hans, sier han, og legg mest til han sier her, Josef, brøvertikkara, som tid, selt og tid Egyptalands. Legg til mest vi leser her, at tøyr, altså brødrene, selt og han til Egyptaland. Hetta gjør du tøyr, tøy tar høyt ønt ui hoa ui møder Josef. Ja, hetta var så ønt, at gjør ui møder en person. Så legg mest til tøyr som gjør det. Men, hvis vi stekker her en liten løtt, hvis vi har disse her, disse hendene, at tar selv og han til Egyptaland, og så hvis vi husker om det som hendte, og hvis vi kommer på Potifar, og alt dette rinka som hent i løven til Josef. Hvis vi nu simpelthen bare taker det fra en rasjonell sjånarhåttene, eller fra en naturlig sjånarhåttene, så kan dette omgående bli godt. Ut i naturlige nivåen, og ut i rasjonelle nivåen, så dette bære ønt. Tar selv til Josef, og gjør dette vi han. Ja, vi kunne si at dette her den røyne djevelskaper. Gosse vi så røyne og huksa og vente og dreie her som, når jeg her som nivåen, så kan det omkantøy djeva mening. Nå, om dette skal djeva mening til Josef, så må han fære langer enn til det naturlige og det rasjonelle huksan som han hever. Josef man litt dette her langere opp. Når at jøreska planen djever hetta onka mening. Og så leser vi dette hvor gjør. Og legg mest til, dette som vi leser nå et Guds under. Dette ikke naturlig, dette ikke rasjonelt, dette er naturlig. Vers 5. Men nu skulle tid, altså han sitter ved brødrene, ikke sant? Men nu skulle tid ikke være ringer om det, eller gremja tekken om det, at tid selv om i her. Har du hva Josef sier? Varst du hette et Guds under som hender her? Hette altså ikke naturligt. Nei, hette naturligt. Legg til mest ser at ungen bitterløyge Josef. Men hvor var det så? Det at Josef var en særlig person. Han var en særlig person, og tog kunne han gjøre hette. Nei, kjære tid. Sverre ikke ui hvor Josef etla hva Josef gjørst. Sverre får det det her. Legg noe mest til, vi stadigvæk vers 5. Vi leser vers 5 efter rett. Men nu skulle det ikke være ringer om hetta, eller ringer om det, eller gremja tekken om det, det selv om her. Hette det enda. Men her kommer løsnen. Hva løsnen? Tøy til at bjerga løyvån hever god sendt meg her undan tekken. Sørst du, Sverre hvor god og ikke hvor Josef Sverre at Josef kjente god, tog kunne han gjøre etter. Så løsnen ikke ui selv om Josef. Nei, hun god. Han er utrolig rannsagt. Prøv husk om at han har løtt. Løsnen ikke ui Josef, men hun god. Det ikke til Josef en særlig person. Nei, Josef akkurat som to. Han halte, han blå, han en enda natur, akkurat som alle andre mennesker. Men løsnen hvor god hever sendt meg her. Så, lett oss komme at lese kompisjoner, så tar folk rymer samkomne, ta onker har gjort okst i møtetøymon, det blir fornærma i ryma. Hvor gjør dette? Vi skiljer det vel. Nei, de kjenner ikke Guds allmått. De har en naturlig god i synen høtt. De har ikke enda god som Josef har høtt i synen. Det naturligt, det ingen omskillninger. De sier ikke hvor god Tøy ryma deg, tøy blir det fornærma. Heter øysen tøy at jeg tåser om
ørskina som filisterne høtto, ta god sendte han her, og god dømte der, og god visste hvordan staurer han var for taimon, og alle logikker forteller okkon at han hei dagan godrun til taimon, han fattel nye fyrir honom, og han breit armarna av honom, og ødelse tingene, men tar sitt han opp at allikevel, og tar skjutje at god en større god enn tar. Logikkeren at, ja, men så fylselig venter at vi til god. At logikker. Nei, det ikke logikker. Og det det som trobladje menn kan sagt, vi talte til logikker. Hvis vi bytja apologetics, forsvarer kristendom, bytja det så venter det vi. Nei, kjære tid, det mer enn det. Det et under som god henter. Og jeg hadde trobladje at samkomne vi sykja det bare som naturligt. Vi skulle sykja det naturligt. Vi tar så gusser seg at dette som Josef gjør naturligt, derfor vi møter ødlund tøy som okkar naturliga og okkar rasjonella sinn sier. Legg så til merkes hvor Josef kan fyrirtja da han hissa stauro og øndusynd som der har gjørst mot. Hvor kan han gjøre det? Ikke tøy han nekka særligt. Lett han også lesa det. Vi lever vers 6 om. Så sier Josef at det er tøy sendte god med undan tikkon, tøy han ville leta tikkon øya etterkommer av hjørne, og tøy han ville leta tikkon liva, ja, til bjerging fyrir mong. Og så kommer det som også. Det tog ikke tid og jeg har sendt meg her. Nei, det god, og han har sett meg faro til en feir, til herra iver ødlen huset hans herra, og til roa iver ødlen Egyptaland. Så skal løsne ned her. Det tog ikke tid og jeg har sendt meg her. Nei, det god. Hugs om hetta. Hugs om hetta åratvise som Josef har oppleva, alt dette ønta som tar hava gjørst og i møter honom. Det var Guds allmåter som gjørte at han kunde fyrirtja taimon. Hvor? Tu sagt du, Josef ser det i en helt øren i naturlig Josef. Han forlanger opp og sier, dette var Guds atlan. Dette var Guds atlan. Vi mer. Og fyrir tikkum. Tui opplevde i hettar, og tui sutja vid ongan bitterløyga og i løyvnen til Josef hepant. Løsnen Guds allmåttur. Sart du, hvis du ikke Satan, men kunne sagt Satan, sa, det var rønt. Jo, det var rønt. Men sart du, Gud gjør ongan og nekka som rønt. Det var Gud som sendte meg her. Det var Gud som sendte meg. Hetta fært jeg ikke. Jeg fætt ikke hettar at det var brøverne som gjør det hettar, og samstundes leser vi at øyne god gjør det. Det blir ikke sett fram her som om, så vil alt noe jo tar gjør det øynt. Men samstundes dette øyne det som god yngste vi tar av løyve. Hetta viser mer at jeg har en nekst større god enn min logikker kan fætta. Det ikke godt det så løs? Ja, det så fantastisk. Sørst du, hvis vi vilja kreve okkara rett, og jo at det naturlige nivåene, ja, men så blir god ikke større. Hette ondre som henter, og tog det at god ikke at vi skulle kjenne seg søvnene, og hette ikke bare hente søvnene, det er søvner, sånn at vi leser Bibelen atter og atter, så vi vil kunne komme at oppleve hans suverenitet, så at det ikke bare bliver en teori, men at det bare kommer inn, så til å si at jeg vet noe konstant ut for akkurat samme tropløyga, vi sørger en sannløyga, han simpelthen så endur, forstå til onker som gjørs akkurat møter og sier på under Hanus, han har gjørs det simpelthen så ent. Hvis vi så får hukse om hva Hanus gjør det, og hvor han gjør det, motiver og annet tøylukt, hvordan løser det der? Hanus gjør det da. Det var skrøft, absolutt. Men god fruer. Han svarer ra henter og i munn og løyve. Jeg do ikke fæta det, men jeg lyttet opp til Guds suverenitet og Guds allmått. Og her ble vi frui. Sørste nå da jeg sier at Satan for ikke gjørst vi okkon, hugsa om alt det strui og alt det klantor som mellom familier og inni i samkommun, hvis folk velja lyttet det langere opp, hvis vi ikke bare har hendan her naturlige goden i okkara høtte, på en rasjonell måte og på den naturlige måten, hatt det tropløys, alltid det. Ja, det så helt utrolig underfullt, og det så vakkert. Ja, jeg sier halleluja da jeg hugsa om dette her.
Og måtte Gud lærst okkon. Måtte vi lise Guds ord. Ikke bare lise det, men være be om at hele anden være djever okkon disse rødt og myndene av gode. Det nytter ikke om vidsid og hitje spekkel hvordan jeg så ut og hattar. Hvor god? Det løsningen. Så det så fantastisk underfullt. Og du elsker jeg lese dette som også i første Mosebok kapittel 45. La oss bare lese vers 14 og 15. Da han over 4 med det, så leser vi dette. Så leip han, altså Josef, halsen av brødersønnen, Benjamin og græt. Og Benjamin græt i armen hans herre. Og han kysste alle brødersønner, og græt ved brøsthøret. Så tåsa og brøder hans herre, vi han. Det ikke fantastisk? Josef var på talefot vi sine brødre. Sjalt tar høtt og kjørst hettar. Kærtid. Hetta naturligt. Kristendommen skal være naturlig. Troplodgen han alt for naturlig. Let okkom bie etter at Gud sender en vekking i middelen okkom, at vi velja skulle liva hese sannlagar ut. Da blei vi fri. Hugsa der til hvordan frigjør Josef at han fernai fra Gud til a fire tjøt heimon, og suttja Gud på hendramatan, og så bare for vujar ved løyvnen. Prøv hugsa, nu da vi kjøtter liv, prøv hugsa om personer som futtler av bitterlaga. Futtler av bitterlaga. Hjelper det nækka. Folk kallar det så åratvist av fyrirtjøva, men hvor kommet velskapter undan tog at du har liv i bitterlaga. Ønsken. Hette løsne, hette frelse. Jesus sier, sannløgjen skal sette deg om fruer, og sannløgjen årgods, tog det årgods, og øynas årgods som vi kunngjera ui Hebron. Vi hava ikke anna. Okkara hugsaner, okkara matar er gjør tingene på til lukka mykje. Gå ut hit. Let okkom velja for inn og suttja, gosse så rener god, og vi kommer suttja nekvar ærar, avgåar av hæson. Men så det anna som i øysene, at du skal lægge merke til, gosse større omsorgan Josef hever, og at Josef velja kjenner sitt egna hold, og kjenner holdet til menneskene, for det Det legger merke til hva han sier til det fra sted, i 24. verset. Vers 24. Så let han, altså Josef, brødren fære. Og legg merke hva han sier, og tar helt hva sted. Og han sier vi tar, klandrest ikke av venen. Klandrest ikke av venen. Ikke tåsa hvor gjør du kvæt, ja, men hvis jeg sier til jeg ikke skulle, og så framveges. Nei. Ikke tåsa hvor gjør du kvæt. Nei, Guds godt, og alt er rett. Skulle du ikke lære en sannlaga møyra? Løsningen for Hebron ikke at vi halta hva vi men at halda okkom til årgods, og at året slipper å gjøre det livet til okra liv. Det det største, og det mest underfulla som det hava. Så vi kunne enda atter, som vi byrja av. Hvis du tror på Guds allmått, så har du avvåpna Satan. Satan brukar alltid omstøvnar, alltid. Nå, det må jeg sjån, ikke vi, hvis jeg nå, de gjør også ønt vi hadler, og hadler ikke lett, og bare lett affære på tannmaten. Sjølvan skulle vi også gjøre opp, men vi skulle ikke lete til å fytle okkom, til vi får ikke gjørst nekka vi hva andre gjør. Men det er så også om at alt sammen skal ta med gåa, og jeg elsker gå tøymon etter raven hans her kattla, så det underfullt. Måtte Herren velja hjelp okkom, for så dura bra navnskilt. Amen.